Jeg har vært gutt før. Og så har jeg liksom byttet skjønn da. Tjent det. Og nå heter jeg Emma. Jeg var veldig, veldig guttete. Mamma kjøpte jo feminine klær til meg. Å kle seg med blonder som gutt, det blir liksom feil. Det var på kvelden jeg skulle legge meg. Så plutselig så fikk jeg vondt i den ene puppen. Og så hadde jeg fått sånne kjertler inni puppene. Da var jeg sur, altså. For da forsto jeg at nå begynner jeg å fanke meg for puppene. Det er mange som har stått rundt meg og spurt masse spørsmål. Hvorfor går du i kjole og sånt? Det er bare at jeg liker det bare.